Nå vi tilbake på fjellet og kontrollerer opp de bikubene vi satt ut for 7 dager siden. Sånn som det ser ut sånn umiddelbart, så kan det se ut som vi får et av de beste lyngeårene i min karriere, og jeg driver med bier i 43 år. Så nå skal vi gå gjennom og kontrollere og se om de trenger mer plass. Eventuelt høste litt honning. Normalt så vil jeg høste honning nå, men på grunn av trekket så kan vanninnholdet være litt høyt i honningen. Så da vil jeg la den stå lenger. Vi har ikke vært nede og sett enda, men når vi sjekker om det forseglet honning. Det mye forseglet honning, da kan vi sette på bitømmer og ny kasse. Men før vi tenner opp i røykpusteren, så har vi tatt med en bøtte vann, så vi sikker det ganske tørt her, og brannfaren ganske stor, så vi må passe på at vi ikke tar noen risiko. Det en sikkerhet hvis det skulle skje noe med røykpusteren. Jeg bruker alltid røykpuster, ikke melkesyre eller annet fanteri på biene i trekkperioden. Da får vi starte å titte. Det spennende å se hva som har skjedd. Her ser det jo veldig lovende ut. Så vi har helt fullt oppi, men om de har begynt å forsegle jo en annen sak. Vi må fokusere litt på forsegling, vi må fokusere på sånne ting på grunn av vanninnholdet i honningen. Her sånn så ser det jo veldig bra ut. Men det skvalper. Det ikke bra. Eller bra og bra. Jeg kan si det jo bra for oss. For det jo honning som kommer inn, men biene har ikke rukket å forsegle det enda. Det fulle tavler helt opp i topp, men ikke forseglet. Så, se her, nå kommer det dråper ned på bare noen få, men det nok til at vi ikke kan ta den kassa. Alt for høyt vanninnhold. Hva skjer da? Jo, vi får en honning som inneholder over 22% med vann. Og den krystalliserer ikke, den gjærer i stedet. Men han trenger en kasse til. Det sikkert. Full kasse. Opp. Under også forseglet honning. Full kasse. Fullt med honning her. Prøver å få ut en kasse, en ramme. Den som mer forseglet ut, men allikevel de vurderer den også til for lite forsegling. Ingenting på baksida, for høyt vanninnhold. Kan ikke tas ut. Men da gjør vi det enkelt. Da setter vi en ny kasse imellom, så de har mer rom å samle i. Det mer enn greit. Så det ser ut som det blir mye honning. Det i hvert fall sikkert. Opp, tilbake på plass. Nå går vi over til neste. Nå kan vi se litt på oppbyggingen av overpakningen hos meg. Så hvorfor ha den metallplata? Det rett og slett for ikke å dra strammestroppen ned i isoporen. Isoporen må ligge der. Hvis jeg hadde hatt tak rett ned på bitømbrettet, så hadde det blitt alt for varmt. Sola steker på toppen og utvikler seg, så du kan steke egg på det taket omtrent i den temperaturen vi har nå. Tar opp, titter. Hvordan ser det ut? Det virker veldig bra. Sånn. Oi. Da var det fullt. Men ikke så fullt at jeg ville vurdere det til å sette på en kasse til enda. Det kan være litt. I bakkant så den ikke full av honning. Det lite grann. Det spruter. I stedet så ser det ut som om jeg tar og forskyver. Så feilen kan være min. Så jeg skal ikke si det. Det hadde forskyvet seg under transport, så jeg kan ta og så se under. Der så det rimelig fullt ut, men for å få fylt kassa helt når han på snuen, da får jeg mer bier opp på den siden. Det lite bier nå.
Setter den ned igjen. Denne setter vi ikke på noe kasse nå. Det er bedre at den fyller helt ordentlig opp. Over til neste kube. Bryter forsiktig opp. Masse bier i toppetasjen. Rifter av. Litt røyk på toppen, bare for å roe det ned. Det virker jo ikke akkurat veldig stresset i dag. Virker som de har mer enn nok med å være ute og hente honning. Det er jeg glad for. Lett å jobbe med dem da. Bryter opp kassa, setter på si. Sånn. Her også renner honningen nedover. Den trenger mer tid på seg til å gjøre det klart. Hvis vi hadde høstet den honningen her sånn, så hadde vi fått et gjæringsproblem. Setter i stedet på en ny kasse imellom. Ja, jeg vil anta at det trekket her sånn, det er vel sånn 1/3 av trekket er forbi. Men har god tid til å samle 10-15 kilo til. Så de får en halv kasse. Tilbake med toppen. Ja, jeg ville ha hatt en 75% forsegling på den honningen her, på grunn av at det er lynghonning. Veldig sårbar for fuktighet, vann. Høyt vanninnhold er lik gjæring. Så pass på det, og de skal ikke ha for mye plass. Hadde jeg satt på den kassa her den dagen jeg kom med dem, så hadde jeg også kunnet fått et gjæringsproblem. Her har vi noen veldig opptatte små krabater. De bryr seg ingenting om jeg gjør sånn. De er så opptatt med å hente honning. Så det er veldig morsomt for oss birøktere. De blir så snille som lam når de er i hentemodus. Sånne trekk som nå, så er det ingen problem med å stelle dem i det hele tatt.